Bare, nei! Herregud, jentene er tilbake! Jentene er tilbake! Hei, beautiful! Nei! Det var alt jeg måtte bare få ut. Vi skal gjenskape TikToks. Det er en litt annen setting enn det vi pleier å gjøre. Ja, for vi bruker å ta Instagrammerne. Ja. Ikke denne gangen. Tror jeg med. Vi er jo hjemme hos meg, bare sånn at det er sagt. Det er så mye bra innhold på TikTok. Det er content uten like, da. Ja. Og det er liksom, det er noe nytt hver gang jeg går inn på appen. Og det beste, algoritmene. Det som er med algoritmen, jeg liker litt katt, og TikTok er sånn, åja, du liker litt katt? Sjekk nå da. Miau, miau, miau! Dine for dagen da? At vi skal le og kose oss, Martha. Det skal vi bli flau, for det blir vi alltid i disse videoene. Ja, ja, ja. Og jeg kommer på slutten av dagen til å si det jeg alltid pleier å si, som er, her er det ingenting. Her er det ingenting. Dette blir ikke en video. Skal jeg klippe dette? Skal jeg klippe dette? Det er helt umulig. Det som er flaut er jo hvor mye jeg liksom har sagt til Jonas at han er en jævla taper for å lage seg TikTok da. Ja, men sånn virkelig sånn åh, den skal jeg aldri ha, nei, Klipp til Martha sin TikTok. Tilbake. Men du har jo lagt et video da. Vi har ikke gått så bra. Men jeg har gjort det. Vi skal først gjøre denne. Jeg er så spent! Denne er ikke spesielt vanskelig. Jeg lo så høyt. Videoen kommer til å være misfornøyd. Ja, men nå har jeg veldig forskjellig smak i kameran. Jeg prøvde å vise TikTok-videoer til noen, og så sa de sånn, dette er jo ikke morsomt. La oss hive oss ut i det. La oss gjøre det. Har du lyst til å ta sånn, at øve hånden og... La oss hive oss ut i det. Åh, der er det god, Maria! Det var veldig bra! She went. He went. They said we've both been dancing all this time. What a coincidence! Ja, her er jo kontoret mitt, hjemmekontoret mitt. Men skal vi bare ikke switche plass, Maria? Dette utsnittet er nydelig. Har du salat? Ja. Har du kjøpt det? Ja. Det er den mest crispy salaten. Ok. Har telefonen sånn, trykker vekk. Salat rett i kjeften. Da har vi det. Ja. Klar? Ja. Dette er en ting som du kunne lage. Han spiser mye bedre enn meg! Yeah. Salat of this lady. Ta han den veien, eller den veien? Han tar den veien, det er den vanskelig. Fuck my ass. Jeg får meg så dum. Neste! Så gøy. Nei! Ikke hopp, Maria! Du er for ung! Dette er makevideoen. Hva er det til? Ok, ok. Der. Åh, oh, ja, om jeg tok på meg string i dag, for jeg visste at vi skulle lage film. God damn! Ja, for jeg må filme meg selv. Har du noe med kul, sier jeg? Nei, jeg har ikke. Jeg har en øl. Du må ikke rappe. Åh, nei, jeg må holde. Vi skal sitte i bakgrunnen her. Hva synes du var liksom den gøyeste videoen vi gjorde? Funkegine. Lille London. Funkegine her i Milano. Dette her er London. Bra nok. Det er vel det beste vi får til deg. Nei, jeg klarer bedre. Nei, du har drukket. Jeg klarer bedre. Ok. Åh, åh, ok. Det hørte som jeg sa fail. Du, ok, hold. Ok, en til deg. Vi skal lage denne.
Ew, a spider. Ew, a fat, ugly, depressed bitch. Beep, ew, beep, spider. Do, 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 ew, spider. Ew, spider. And bitch, I give a fat bitch. Ew, a spider. Acting. Professional acting. Okay, lay down, huh? Ew, a fat, ugly, depressed bitch. Veldig hard bitch. Ew, a spider. Ew, a fat, ugly, depressed bitch. Nå skal vi gjøre en berømt TikTok-dance. Maria, du er jo litt glad i å danse. Ja, og jeg kan danse. Ok, nå, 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 nå! Sånn. Koselig. Gå på badet, din hore. Bade? Ja, du skal tegne bi. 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 I need a bi in my face. A bee chased me and I got scared, so... Hvordan tegner man en bi, da? Du. Hæ? Dette er bi, ja. Se på meg. Nei. It's a bi in my face. Den synes jeg er gøy. Du smiler på ekte. Ja, jeg smiler på ekte. Jeg synes den er gøy. Jeg går litt ute, for det er bare å se hvor trist det er. Tusen takk. A bee chased me, so I got scared. Nei, slapstick humor. Jeg tror vi har den. Hallo alle sammen. I dag skal jeg og Kim Daniel ha en challenge i butikken her. Vi skal prøve å uttale produkter med en British accent, så... Cola. Pepsi Mix. Pizza. Caviar. Apple juice. Now we're finished. I hope you like this video. See you soon. Men jeg har på ekte noen tanker rundt Jesus-gutterne. Ja. Som regjerer på norsk TikTok. Gjør de det? Jeg synes på ekte at den videoen er gøy. Fordi? Fordi de er morsomme! Ja. Og jeg trodde jeg også mener å være morsomme med den videoen. Tror du ikke det? Coca-Cola! Ok, vent da. Hva er det de sier da? Hallo alle sammen. I dag skal jeg og Kim Daniel ha en challenge i butikken her. Hallo sammen. Jeg har med meg Pia Tid her. Og vi skal gå rundt i butikken her. Vi skal prøve å uttale produkter med en British accent. Si alle produktene på British accent. Cola. Pepsi Mix. Pepsi Mix. Pizza. Pizza, og så hiver han oppi. Ja. Pizza. Pizza. Caviar. Caviar. Apple juice. Apple juice. I hope you like this video. See you soon. I hope you like this video. See you soon. Jeg er så svett. Ja, men jeg har koset meg, Martha, fordi at jeg har fått lov å lage TikTok-danser med deg. Ja. Er du med på det? Jeg har jo ikke noe rykte som må spares. Ok, skal jeg gjøre det nå? Hva skjer da? Vi legger ut den verste også. Vi legger ut den verste. Ok, men vi legger ut den. Det gjør vondt. Ja, det gjør vondt. Kan vi se om vi har fått mer likes? Ja. Få to kommentarer. Skriv i kommentarfeltet hvilken TikTok dere vil at vi skal gjøre neste gang. Ja, hvis dere vil vi skal gjøre TikTok, eller dere kan skrive ned en Instagram-profil og dere har lyst til at vi skal gjenskape. Ok, takk for at dere søkte på. Ha det! Ha det! Ha det! Var det det jeg gikk for?